Ja, da det ferie. Ja, den kommer helt beleilig nå. Ja, gjør vi kanskje det. Ja, det viktig å få et par uker nå med litt andre ting. Og... Ja. Så vi klar igjen til en bra oppkjøring etter vi har hatt et par uker fri. Så det blir bra. Men kampen? Ja, det blir jo... Det blir for noe enveiskjøring, uten målsjanser imot. Så det kunne sikkert blitt mye mer, men det er litt vanskelig å holde trøkk opp i andre omgang. Og vi gjør en del byttere som gjør at det klart da blir ikke stabiliteten den samme, for da blir det litt sånn forflyttinger på roller og sånn. Men alle får spille, og vi ja, skårer 6 mål og er fornøyd med det, tenker jeg. Tre poeng. Gjort en veldig bra vårsesong, og fornøyd med å ligge på tredjeplass og ha 25 poeng. Det er positivt. Nei, men vi gleder oss. Vi august er et stykke frem nå, men vi får summere oss med tålmodighet. Det går veldig fort hit, så vi må legges her da. Yes, da, takk. God sommer. Gratulerer. Hils gutta. Gjør det. Hjemmet går opp til 5-0, ved nummer 2, Alexander Falla.